jeg heter Marte, og jeg skal holde workshopen I Vulture Culture. Jeg 26 år og har litt veterinærbakgrunn, og går nå på NMBU og studerer biologi. Men en av mine store hobbyer og lidenskaper Vulture Culture, eller bare bein, rett og slett. Og hva Vulture Culture det kanskje ikke så mange som vet. Gribbekultur, det som det høres ut som. Vi ganske glad I åtsler. Noe som høres veldig fælt ut, men vi spiser dem ikke. Det her handler om å ta noe dødt og trist, og gjøre det til noe vakkert og nytt, som du kan ha lenge og være glad I. Og alt dette skal gjøres med ytterst respekt for de avdøde. Og de avdøde da gjerne små dyr, store dyr. Sånn som denne her, en liten flaggemus. Eller her et rådyr. Og vi skal altså ta for oss I kurset hvor man finner disse dyra, hvordan man får tak I dem. Og det skal så klart også handle litt om det etiske bak det. Mange tenker at det kanskje litt ekkelt og fælt å bruke dyredeler til sånne ting. Men de fleste av de folka som også synes det, spiser gjerne kjøtt. Og da ser jeg ikke noe verre enn å henge en skjev I øren og spise en rumpemuskel. På en måte, det sånn jeg ser på det. Og dette her jo noe som varer mye lenger enn en biff. Og det ingen dyr som dere kommer til å jobbe med på torsdag har dødd for å bli smykker eller andre ting. Det kun sjøldøva, resterett I jakt og ting jeg har funnet på langs veien eventuelt. Du, jeg har en katt der som kjeder seg. Nå tar jeg den. Sånn, ja. Ja, så ingen dyr kommer til å gå med for dette her. Men hva vi kommer til å gjøre, det å bruke litt tid på hygiene, først og fremst. Det må være rent. Skal du holde på med døde ting, må det være rent. Og du riktig heldig, så finner du kanskje dyr som ikke helt ferske. Det lukter, det bakterier. Vi må passe på. Men de skal også koke ut av et revehode. Så jeg kommer til å ha med et hode av en rev, som da bare har blitt kuttet av etter jakt. Det ikke gjort noe mer med det. Det kommer til å bli hjerne. Vi kommer til å flå det. Og for dem som ikke helt komfortabel med akkurat sånne ting, så kan du jo trykke på mobilen så lenge eller noe, mens jeg gjør det. Og så kommer du til å havne I en gryte. Og innen mine 3 timer over, så skal vi sitte igjen med en skalle. Jeg tenkte det kunne være en grei måte å lære på I praksis. Dere skal også lære om teknikker på mumifisering. Sånn som det beinet her. Lukter ingenting, har ikke råtnet på flere år. Det skal jeg lære dere. Jeg skal også lære dere bleking av bein, farging av bein. Og så, når dere har blitt riktig inspirert, skal dere få lov til å lage deres eget smykke. Eller nøkkelring, eventuelt hva dere vil lage. Jeg kommer til å ha med en haug med bein, litt utstyr, smykkelåser, reimer. Så vi skal bare la kreativiteten fly vilt. Jeg kan vise noe av det jeg har laget. Beklager lyden. Det katten min som plukker ifra hverandre skalle. Dette en mumifisert klo av rype. Nøkkelring, veldig handy. Litt mer forseggjort sak. Nei, du kan ikke få den. Den anken som har blitt laget med ribbein. Den lille skalen på toppen jo så klart fra panduro. Det ikke noe jeg har laget til det. Jeg har ikke drept en fe for å få til den. Så jeg liker ofte smykker som viser at det bein. At man ikke gjemmer det for... Ja, du fryktelig hjelpsom. Ja, her har vi da en ryggvirvel. Dette yndlingssmykkene mine. Men hvordan dere velger å lage dem, det fullt opp til dere. Du spytter den ut. Så jeg gleder meg til å se hva dere får til. Kanskje jeg blir inspirert, og kanskje jeg inspirerer dere til å gå ut I verden og benytte dere av døde dyr. Det håper jeg virkelig, for hva vel bedre å hedre noe med å være pent og dekorativt, I stedet for å ligge og bli kjørt. Over flere ganger ved siden av E18. Jeg tenker bedre å være smykke enn mos. Jeg gleder meg veldig til å se dere. Og beklager at jeg ikke kom I real life. Jeg bor 1,5 timer unna og har poppet ut en visdomstann I dag, så jeg har en klump på siden av ansiktet mitt, så jeg hadde ikke lyst til å gå noen sted. Men jeg håper på å få se dere alle sammen. Håper på at det litt av dere, og ikke bare 3 stykk som ser litt utilpasset ut. Jeg lover at jeg ikke farlig, vi skal ikke være mer morbide enn vi trenger.
Og for så vidt er det lov å være litt morbid hvis du finner glede I det. Takk for meg. Håper dere kommer på workshopen min. Ha det bra! Jeg poster mailen min under. Hvis det noe dere lurer på, så kan dere skrive til meg, spørre, eventuelt har dere noe avdøde kjæledyr I fryseren, ta det med, så ordner vi dem også. Ha det!